Velkommen til en liten opplæringsvideo I gratis animasjonsprogrammet Animator DV. Da har jeg installert programmet som jeg hentet ned fra internett gratis. Merkte at det en versjon som heter Simple Plus, som gratis versjon. Det går også an å kjøpe en som koster mer penger og har flere funksjoner. Men I denne sammenhengen her så klarer vi oss med det som ligger I gratis versjon. Da starter jeg programmet Animator DV. Og det første som skjer at jeg får opp en velkomstskjerm. Det jeg må gjøre aller først, det at jeg må velge New Project. Klikker på New Project. Og så må jeg gi denne her et navn. Animasjon skriver jeg. Og trykker OK. På denne måten. Så har jeg koblet til flere enn ett webkamera, så jeg må velge hvilket webkamera jeg skal ha. Jeg velger et Logitech 5000 kamera. Du kan kanskje bruke det som allerede på PC-en din, innebygd. Trykker jeg OK på det, og her har jeg animasjonsområdet mitt klart. Ok, da skal jeg starte opp en ny produksjon. På bildet her oppe så ser du at jeg allerede har koblet opp mitt eget lille animasjonsstudio. Her borte så har jeg da I bakgrunn et bilde av Høgskolen I Østfold. Så har jeg et bilde på bakken, og så har jeg en figur som jeg har laget I plastelina. Ikke heng det opp I mine kunstneriske ferdigheter, for de kunne helt sikkert vært bedre. Da skal jeg starte et nytt prosjekt. Og hvis jeg nå prøver å trykke på grab, så får jeg spørsmålet om at jeg ikke har noen aktiv sekvens for øyeblikket. Og at jeg må opprette en ny sekvens, og det sier jeg selvfølgelig ja til. Yes! Da må jeg kalle den start. Jeg kan velge å dele inn opptaket mitt I flere sekvenser. Det får vi se etter hvert, det litt opp til deg. Vi tar uansett disse delene og flytter de over I Windows Movie Maker etterpå for å foredle de og gjøre de ferdig til en film. Jeg kan velge hvilket filformat jeg ønsker å ta opptaket I. Jeg velger BMP, altså bitmap, for øyeblikket. Og så trykker jeg på OK. Da vi klart til å starte denne sekvensen. Før vi begynner så vil jeg bare fortelle om dette her som heter Onion Skins. Onion Skins det en sånn gjennomsiktighet. Slik at du kan se de tidligere bildene dine. Det spesielt viktig for eksempel hvis figuren velver, slik at vi kan finne tilbake på akkurat riktig plass igjen. Jeg velger prøve meg på tre, og kunne se tre tidligere lag gjennom bildet mitt. Bildet oppe til høyre, det alltid live, mens bildet til venstre, det opptaket våre. Hvis du ser den ramma som rundt her, såkalt safebox, det det utsnittet som du vil få hvis du bruker et widescreen opptak. Akkurat nå har jeg et oppdrag I såkalt 4:3 format for en standard gammeldags LCD-skjerm. Altså ikke widescreen format. Da velger jeg å trykke på grab for å ta det aller første bildet mitt. Da får jeg fram en bildelyd. Vi ser oppe på frames her så står det at nå har vi så langt en frame. Så kan jeg kanskje flytte litt på armen her nede. Bitte litt flytter jeg på armen, og tar vekk hånda igjen og trykker på grab. Da vi oppe I to frames. Jeg går ned med hånda mi, flytter den enda litt mer. Og trykker på grab. Og jeg flytter enda mer. Siger litt nedover her, men... Grab, og vi gjør det enda en gang. Grab. Da har jeg fem bilder, og så flytter jeg opp til toppen her. Helt opp. Og da har jeg seks bilder totalt. Jeg har satt på en oppløsning som standard på 12 bilder I sekundet. Det vil si at så langt så har jeg en halvt minutt film. Kanskje jeg da skal prøve å gjøre det samme med den andre armen, bare at jeg bruker hele 12 bilder på å flytte opp armen andre gangen. Trykker jeg først grab en gang til, og så begynner jeg å flytte denne her. Flytter opp.
Siger litt nedover. Der skulle du hatt noe ståletråd inni denne plastelinaen min. Trykker på grab. Vi ser at nå jeg oppe i 12 bilder. Jeg skal opp til 18, tenkte jeg. Da vil den sekvensen her ta 1 sekund. Og den siste, så langt, helt inntil hodet. Der har jeg tatt 18 bilder. Første armen gikk opp på også på 1 sekund på 6 bilder, mens den andre armen den gikk opp på 12 bilder, altså 1 sekund i tid. Hvis vi ønsker å se filmen vår, så kunne vi trykke på play her nede, eller play på denne her nede. Og da går det veldig fort. Det jeg kunne gjort, det hvis jeg trykker meg helt tilbake her, så kan jeg gå helt tilbake til starten, og så kan jeg gå ett og ett bilde fremover i sekvensen min. Og så får jeg se hva som skjer. Det er egentlig det lureste, det å gå bort på fila her borte til høyre, høyreklikke, og velge RAM Player. Da får vi opp dette vinduet her, og da får vi spørsmål om vi skal loade inn denne filmen vår, og da trykker jeg på load på denne måten, og så trykker jeg på stopp og exit. Da kan vi se her mer riktig bilde for bilde i forhold til hvordan denne her går. Hvis jeg tar vekk live her nå og safebox, så får vi bilde for bilde nedover. Der vi helt tilbake, og så kan vi gå fremover bilde for bilde, og vi kan kjøre kontinuerlig i hastigheten som være. Nå kjører den bare de siste bildene mine, og jeg trykker på stopp ved å trykke på pause. Da kan jeg late som om jeg er ferdig med starten, og kaller dette her for start. Neste sekvens jeg ønsker å gjøre, da trykker jeg på høyre her borte, og så trykker jeg på new sequence. Og da kaller jeg den her del 1, kaller jeg den. Og så trykker jeg på OK. Og da jeg nødt til å trykke frem live og safebox igjen, og kanskje automix. Sånn. Nå jeg klar for en ny sekvens. Her har jeg for eksempel en ball som skal komme trillende inn. Da trykker jeg på grab. Flytter akkurat så jeg ser denne ballen innover. Grab, ser jeg. Flytter ballen innover. Hvis dere ser akkurat godt her, så ser dere at vi ser resten av ballen sånn utydelig her oppe til venstre, så ser dere den tidligere hvor ballen har lugget den, og vi ser tydelig nå at jeg flytter den bortover. Viktig å få hånda helt ut av bildet. Hvis jeg så uheldig og tar et bilde mens hånda mi der, så går jeg opp på Edit og velger Delete Frame. Og da burde vi ta vekk den som aktuelle bildet i del 1, og jeg sier ja til det. Og da den borte. Og da det greit i forhold til ballen her nå, at jeg kan se at jeg går tilbake her nå, trykker på Grab. Og så jeg live igjen, så jeg kan se hvor jeg kan fortsette. Da går den helt ned hit. På denne måten, og så flytter jeg den videre.
Det går selvfølgelig an å ta vekk et bilde av en hånd også inne i Windows Movie Maker etterpå. Men jo mer nøye vi er mens vi holder på å gjøre animasjonen, jo mer og lettere gjør vi det for oss selv i ettertid. Nå forsvinner øyeblikkelig ballen min ut av bildet. Der har jeg tatt 18 bilder, det vil si 1,5 sekund, der denne ballen kommer inn og ut. Jeg prøver meg med en... Da får jeg akkurat det siste. Hvis jeg trykker meg tilbake til start, så kanskje jeg får meg hele. Og da gikk det veldig fort senere. Og hvis jeg ønsker å... Og hvor fort dette går, det avhenger helt av hvor rask PC du har. Så har du veldig rask PC sånn som meg, så får du ikke med deg denne sekvensen. Man får bare med seg de siste 5 bildene. Så det man skal gjøre da, vi repeterer. Jeg trykker på pause, og så går jeg opp, klikker på del 1, høyreklikker, og velger RAM Player. Og så trykker jeg på load, og så trykker jeg på stopp her. Exit. Sånn, og da får jeg lov til å, der gjorde jeg visst feil, får prøve en gang til. Gå her, RAM Player, load. Hvis jeg flytter dette vinduet nå, så ser vi at vi har full kontroll. Her kan jeg også ta pause og kjøre bilde for bilde. Begge veier i animasjonen min. Play. Og der kommer ballen og triller ut igjen. Eller jeg trykker på den her, kontinuerlig play. Da går den om igjen og om igjen. Om igjen og om igjen går denne sekvensen min fortløpende her i forhold til animasjon. Merker at det er litt lysforskjell her. Det avhenger av at jeg har holdt hånda mi over det området der som jeg skulle spilt inn dette her. Så kan være lurt å tenke på når man lager det, prøve å få hånda helt vekk når man lager animasjonsfilmen. Da sier jeg meg ferdig, stopp og exit. Og jeg sier meg også fornøyd med start og del 1 som skal utgjøre hele filmen min. Det jeg nå må gjøre, det er at jeg må lagre de to delene mine. Det gjør jeg ved å høyreklikke på det, og så trykker jeg på Make AVI. Trykker jeg på først, starten først, Make AVI, og da spør den om hvilken oppløsning jeg ønsker å ha. Jeg velger full for øyeblikket. Alle bildene vil jeg ha med. Alle 18 bildene som i den sekvensen. Og så trykker jeg på Select File her. Og da må jeg gi den her et navn. Og da kaller jeg den Start. Og den legger seg da der jeg måtte velge. Jeg har nå opprettet en mappe som heter Animasjoner allerede. Inne i mappa Videoer, inne på profilen min. Og så trykker jeg på lagre. Dette her blir ganske store filer når jeg velger de. Og så trykker jeg på close. Sånn. Gjør det en gang til. Trykker på den her, del 1. Trykker på make AVI. Så velger jeg alle 22 bildene. Så velger jeg select file. Og så velger jeg å kalle den her for del 1. Og så trykker jeg på lagre. Og save AVI her borte. Det glemte jeg i stad, det viktig å få med seg. Hele bildet, ikke komprimert. Her kan jeg velge å komprimere bildene i mange forskjellige formater her. Men jeg tar hele bildet. Det blir ganske stort, men det er jo ikke så lange filmer jeg skal lage. Ok. Da kan jeg trykke på play, så får jeg lov til å se hvordan han ser ut. Og så lukker jeg den igjen. Da kunne jeg fortsatt å ta opp flere sekvenser hvis jeg ønsker det, men nå er jeg fornøyd, så da trykker jeg på close. Da håper jeg du har fått et lite innblikk i hvordan man lager animasjonsfilm i Animator DV. Gratis, kjempebra, lykke til!